Du får på pengene best. Du må unngå uflaks, og så kommer han akkurat før et finalebord. Det ekstra tungt? Ja, klart det litt kjipt, men jeg har hatt et par der jeg kunne rykke før også. Så gjorde han en tabbe, nest siste han har unfolda S9 i salen i hvert fall. Så ja, det et par spot som ødelegger litt, som jeg kunne S9 ut mot den yngre der. Der han har tier par og limpe, men det jo sånn standard spill. Så nei da, alt i alt så jeg fornøyd. Jeg kommer til dag 3 med 250. Så det jo, føler jeg spilt bra. Men da finner jeg ikke tok det til hverdagen igjen da. Gratulerer med en fantastisk innsats. Det like før et finalebord. Påvirker det spillet mot slutten, føler du på noen måte? Eller klarer man å skyve det vekk? Nei, jeg tror at jeg er ganske rolig. Så klart det kanskje et par hender som jeg kunne ha spilt. Jeg hadde nesten i suit her som jeg kanskje kunne ha pushet. Og da hadde jeg fått to par. Og hatt sikkert 8 millioner etterpå. Men ja, jeg tror egentlig ikke fra han Lee, ikke det han heter. Han har jo vært ganske solid. Den gangen så hadde han S7, så da hadde jeg tatt potta, men stort sett så føler jeg at jeg har gjort det ganske bra da. Hadde en AK tidlig som har tatt ganske bra pott, men jeg har spilt litt dårlig på flop. Men ellers så føler jeg at jeg har gjort et bra dag da. Gratulerer med en topp 10-plassering i Norgesmesterskapet. Tusen takk for det. Kjem vi tilbake neste år.